Det er 20. april 2020, og skogshagen begynner å ta form. Der borte, langs rekker der borte, langt borte og nesten borte, stolpene borte, så står det 6 morelltrær av ulike sorter langs grenser der med steinbeddet, eller steinene, så skal det stå 4 sorter havfør fiken her på steinene her, oppover her. Vi har 18 sorter druer, jeg vet ikke hvor mange som skal stå her, men de skal slunge seg oppover steinene her. Og nede i hjørnet der har jeg satt 2 små røde eik, så jeg ikke vet om de kommer seg, står nede i hjørnet der. Og her skal det stå fiken bortover langs grenser her også, og kanskje noen goji-bær. Og så skal det stå der American persimmon. Og lugat, logat, kinesisk plomme. Her står det et svart valnøtttre. Det er de store trærne som skal være i skogshagen. Og så her står det et svart valnøtttre. Langs grenser her så er det satt engelsk valnøtt. Og nedi her så skal det òg, der døde en av svart valnøtt, så det skal stå manchursk valnøtt, og så nedi der skal det stå japansk valnøtt. Her står det 6 sorter eple oppi her. 6 sorter eple, og der skal det stå russisk oliven og noen andre busker. Vi får se hva det blir. Se hvor mange får til. Jeg har 3 sorter goji-bær, vanlig rød, black pearl, og en annen som jeg ikke husker hva jeg er. Og så her står det da et aprikostre som jeg kjøpte fra en bonde i Hardanger. Og her er faktisk da et ferskentre i ferd med å blomstre. Her står det aprikos og fersken eller aprikos. Fersken eller aprikos. Og her borte skal stå plommetrær. Fortrinnsvis vildplomme og marabellaplomme har en del vildplomme. Og så der oppe står jo den urtidstreet som jeg skal inokulere med Ticholoma matsutake kransemusherong. Jeg har mycelium. Og her bortover så vi ser hva det blir her, om det blir japansk furus jeg får til med Ticholoma matsutake. Og så her er barnehagen med fullt med planter. Eplen der var kjempegod. Vi hadde en brukbar avling første året. Og langs grenser skal altså stå valnøtt, det blir store trær i hagen. I skogshaget så skal det være store trær, under det skal det være frukttre, under det busker, og nederst nede planter og sånt at alt fortrenger ugras etter hvert hvis det er gjort skikkelig.